Rossbakk, enga borte, er du klar? Jeg er klar, det blir gøy. Du var en liten visitt i enga på utlånet her for en stund siden også, var du ikke det? Jo, det var et halvt år, 2022. Det skal bli godt med en trepoeng på Intility. Det smaker godt det, altså. Fortell litt om sesongstarten her da. Vært bra for din egen del da? Ja, det har det egentlig. Vi har jo fortsatt gjort to solide matcher da, viktig poeng opp i Ålesund, og så holder vi nullen og vinner mot Brynne, og det er jo alltid sånn i starten av sesongen at det er jo litt sånn ta og føle på hverandre. Laget vet ikke helt hvor vi står på en måte, og ekstremt viktig å plukke de, hva skal jeg si, nødvendige poengene i starten. Vi ønsker å være topplag, og da må vi ta et borte og vinne hjemme, og oppskriften det. Fått noen gode redninger, og egentlig avgjørende i begge kamper her. Ja, men det var fint. Det er alltid gøy for en keeper å være litt involvert, da. Ikke bare stå og kikke på gutta og spille fin fotball forover, som de har gjort. Så nei, det er greit å få litt, men jo mindre å gjøre, jo bedre er det jo egentlig sånn for lagets del. Så er det jo ingen hemmelighet at vi og Enga er spådd oppe i toppen der. Hvordan er stemningen i gruppa? Merker man at det er litt viktigere med Enga borte enn Bryne hjemme, eller er det samme greia? Det er ganske samme greia, men det er klart det er jo et trykk når man kommer til Intility. Det er klart det blir sikkert mye folk, og det er som du sier, det er en viktig kamp. Vålerenga ønsker å komme seg opp, og vi skal opp, så det er mye som står på spill for begge lag, selv om det er tidlig i sesongen. Men vi er klare til å kjøre på. Vi har trua på at vi kan reise dit for å hente 3 poeng. 1600 Stabæk-fans der i fjor cirka. Vi skal klare bikke 1000 i år også. Hvor viktig er det å ha en god gjeng i ryggen når du står bak det? Ja, det er viktig selvfølgelig. Stabæk-support er veldig flinke. Og jeg er sikker på at de kommer til å høres på Intility. Hvertfall når vi tar ledelsen tidlig der, så kommer det til å bli god lyd i Stabæk-support.